Velkommen til Skravelklassen, podcasten for deg som har to bein på gata. Størla, nyter du siste sommerdagen? Ja da, jeg gjør det, vet du. Ute på landet. Fått langt hår da? Ja, begynner å få. Skal ikke klippe meg før vi får ordentlig med lyttere. Som, Samson. Og i dag så har vi en ordentlig pitch til å få mange lyttere. Yes. Vi har en ekte kjendis. Skikkelig kjendis. I hvert fall en for de som husker Moses når han gikk i kortbukser, som de sier så bra nå. For dem er du en kjendis. Men jeg husker deg godt, fordi vi har mange felles bekjente, fordi du er rett og slett Kenneth fra Hotel Cæsar. Mhm. Daniel Karlsson, ja. Norsk svorsk. Ja, ok da. Jeg vokste jo opp med Sofie Kappelen, vet du. Ah, ja. Og gikk på videregående med Edda Grotheim, men hun var kanskje litt senere inn, hun. Nei, det var Sofie. Frøydis, nynazisten, eller hva hun spilte. Nei, henne jobbet jeg ikke med. Men Sofie, husker du? Ja, absolutt. Ja. Hun var jo min første kjærlighet. Ja. Når vi var 12. Riktig. Mm. Så det var funny. Vi var mye nede på F-tang, der nede på hytta til... Samme sted som Brinkmann-familien, vet du. Hos faren til Sofie. Kjæringøy. Han har vel vært ganske åpen om dette her. Han har skrevet en bok som heter Meska, som handler om psykedelika-bruk. Så det var en del psykedelika de foreldrene våre brukte, mens jeg og Sofie lå nussa i skogen og fikk flott. Mens foreldrene våre løp rundt på meskalin eller hva det var. Yes. Men du er jo her ikke fordi du er kjendis, først og fremst. Nei, jeg vet ikke hvorfor jeg er egentlig, men jeg takker jo ja når folk inviterer meg på alt mye rart, så selvfølgelig skal jeg være med på det, men kjendis og kjendis vet jeg ikke. Jeg kaller meg ikke selv for kjendis lenger, men skuespiller, ja. Men hvordan var det liksom, Hotel Cæsar var det hotteste som fantes? Jeg hadde en kompis som var statist-ish, han var kokk. Ja. Hotel Cæsar, Ivar etter han, og han ble jo stjerne i hjembygda. Ja, klart det. Fordi man kunne se han et minutt her og der på Hotel Cæsar. Absolutt. Men du var jo liksom en av hovedkarakterene, ja. Så du må jo... Det må ha fulgt med en pakke, liksom. Det er jo definitivt. Den pakken er ganske stor. Den er ganske gøy. Det var ganske rart, fordi du blir sånn megastjerne uten sosiale medier. For jeg fikk mail, husker jeg, fra 13 år, 14 år gamle jenter som skrev sånn her: «Hei, Kenneth er min beste karakter. Du er fantastisk på mail.» Det fantes ikke Facebook, det fantes ikke Snap, det fantes ikke noen ting av sosiale medier. Så nesten alt var nesten analogt. Altså jeg fikk brev tilsendt, så det var en helt merkelig opplevelse. Så ja da, jeg har vært på Bali med Se og Hør, fordi jeg fikk meg kjæreste. Det var ikke verst. Hvor på Bali da? Nei, det var kuta, drita, beach. Jeg var på Bali nylig, ja. Men Hotel Cæsar, hvor stort var det? Det var enormt, var det ikke det? Det var liksom det største som ikke var på NRK liksom, noensinne. Ja, definitivt. Det var kjempestort. Det var Juggernaut. Definitivt. Vi hadde vel mellom 450.000 seere hver dag. Og Torald Mærstad var den store... Bøygen? Nei, han var ferdig før jeg begynte. Men, han var ferdig før du begynte? Ja, han døde vel i Gud vet når, 2000. Men det gikk vel noen stories, liksom. Han må ha vært en sånn sterk force of nature, liksom, i Cæsar-økologien. Vi hadde jo en byst av han i gangen der, husker jeg. Men hvem var det som var den store stjernen når du... Men altså det er jo de store. Det er jo Juni Anker da. Det er jo Anette Hoff var jo der fortsatt, og dama til Nils Olofsbro. Ja, nettopp. Og så var det jo Kim Kolstad var jo med der. Ja, herregud. De har blitt gjerne mange av de der. De har mange av de som var litt sånn anti-vaxxers og sånn. Jeg så hun en som spilte Ninni Anker Hansen. Ja. For det første kjente jeg jo ikke igjen henne i det hele tatt. For det er hun som er Sølje Bergman, er ikke det? Nei, overhovedet ikke. Nei, da har jeg misforstått. Ja, da har du misforstått. Det er Ninni. Jeg bare, her kjenner jeg faen ikke igjen med henne. Hun spilte ikke noen Sølje. Nei, Sølje spilte ikke. Hun var med, Sølje var jo med. Men det er det hun, jeg mener. Ja, men hun spilte noe helt annet. Men okay. Herregud, hva heter hun som spilte Ninni da? Hun jobber jo på P4 når... Hva heter hun igjen? Hun er ikke anti-vax. Aner ikke. Henriette Lien. Det er helt riktig. Det er sånne navn som, de var store bare i kraft av å være på Hotel Cæsar. Mange av de. Sånn som Anette Hoff, liksom. Men nå er vel en respektert skuespiller på teaterscenen, men ja. Det er jo bare Hotel Cæsar hun er kjent i hele Norge for.
Ja, men altså hvor mange skuespillere er det ikke som jobber på teaterne rundt om i Norge som ingen vet hvem er? Det er jo Nei. Så mange at det er jo helt vanvittig mye dyktige skuespillere som ikke noen vet noen ting om. Men bak kamera, hvem var det som var liksom, sorry Anders, bak kamera, hvem var det som var den store... Bak kamera? Ja, var det ikke... Ja, tenker du på da? På forfattere, nei, regi eller liksom, lys, lys og lyd? David Chase liksom? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes, for jeg kan si sånn, to år på Cæsar, kanskje noen år, kanskje to beste årene i mitt liv. Du kommer rett ut fra en skole som du ikke skulle gå på. Det er en privatskole som heter NIS, som nå heter Vesterdals. Ja, alle pisset på deg, alle pisset på deg hele tiden. Fordi jeg går på Vesterdals. Ja, jeg gikk på NIS. Du har ikke gått på Statens Teater i skole. Du har vært sånn, en, du starter som en taper, og så begynner du i Norges mest utskjelte serie, blant høykulturelle mennesker. Så det er klart at jeg, det var en tøff motgang å begynne der, men ja, jeg synes jeg har klart meg fint, ja, på mange måter. I, de som var med i Star Wars, ja, de ble på en måte Star Wars-karakterer. Du kunne ikke kaste dem i andre filmer. Nei. Ble det på samme måte i Hotel Cæsar? Jeg kunne bare glemme TV og film etter Cæsar, to år på Cæsar. Det kan være dritig. For din karakter var drittsekken med stor D, var det ikke det? Han var den snilleste mannen ever, han var offre. Hvorfor blander jeg så jævlig alle? Hvem var det som var den store Kim drittsekken? Kim Kosta var drittsekken, ikke det? Kim Kosta selvfølgelig. Kim Kosta var drittsekken selvfølgelig, men altså Kenneth var jo, han hadde en narkoman bror som heter Tommy, som da Hans Marius Hoff Mittet spilte. Han har blitt stor musikalstjerne, den beste Norge har. Og så var jeg bare, alle damene som jeg var sammen med, ble enten gravid med sjefen, eller da ble lesbiske. Eller, og, sånn var det bare. Og jeg ja, ja, totalt. Og det endte med at han ble påkjørt og drept, ikke sant? Av sin beste venn da, Oscar von Krona og Jesper Malm. Det... Fan, det husker jeg. Ja, ikke sant? Og så min gode ekskjæreste, nå drar den og smører et dykk på Sofie Kappen. Shoutout til Sofie. Nei, vi var ikke sammen altså, men jeg var veldig forelsket da jeg var 12. Selv om du så som en gutt, og jeg så som en jente. Kanskje nettopp derfor. Men, herlig twist. Hva var det jeg skulle spørre nå? Jo, hva var det hun drev å styre med? Hun var... Sofie? Ja, nei, hun, hun var jo datteren til Anette Hoff, altså Junian Kransen. Ja, ja, ja. Hun var arvingen. Ja, hun var sånn der rich bitch. Og hennes liksom, det var ganske todimensional. Eller, var det det? Det var liksom to og en halvdimensionale karakterer hele veien, var det ikke det? Jo, det var vel, altså. Det var ikke Sopranos liksom. Definitivt, men man, hvor mye kan man legge i, man kan legge mye i en karakter og man kan jobbe hardt for å få det til å fungere ganske bra, men så har du en relativt lite tid, du har en, det er en såpeserie, du har 22 minutter per scene i studio, du kan bygge mye, men altså det er dialogbasert pingpong-dialog, altså du får ikke de her store episke scenene, og du får ikke den her pauser, det eksisterer jo ikke, og så videre og så videre, så det er men det skaptes faktisk kunst i løpet av i disse studioene på Myrens Verste, altså de gjorde det. Altså. Men i, ja, ikke sant? I noe, det finnes noen episoder som man kan se tilbake på og tenke at, faen, det her er i hvert fall fjernsynsteater på høyt nivå. Ja, jeg, det er mange meninger rundt Cæsar, men jeg synes at det, vi hadde noen svenske produsenter som har skrevet det her, ikke sant? De hadde laget rederiet til Sverige og så videre og så videre. Så det gikk da, etter at de hadde melket hele Sverige på rederiet, så gikk de over til Norge og så skapte de Hotel Cæsar, og hver eneste sommerfest og hver eneste julefest så var det vi gjør verdens beste såpa. Stod det og slo seg på brystet hver gang. Vi gjør verdens beste såpa. Og da inkluderer det hele Sør-Amerika. Og vi elsker dere. Og ni er så jävla bra. Ni er så jävla bra. Ni er så jävla duktige. Ja, ni er så sjukt bra, liksom. Fan, men de hører seg ikke... Du kunne spilt sånn svensk dusj, da. Men jeg er jo svensk. Jeg har jo spilt svensk dusj nå. Spilt, altså, jeg var jo... Det ble mye digresjoner her, men det kommer bare... Bare å gi opp, for det kommer det til å bli. Ja, ok. Jeg var jo i rusbehandling nå på Blåkors. Ja. Og da er jo han personlig trener, som også har vært shoutout til han. Både europamester i thai-boksing og tidligere... Ja, det ene og det andre. Svensk. Han vokste opp med både Ransligan og Stockholm, nei, Swedish House Mafia. Der ser jeg for meg en film hvor du kunne spilt ja, ja. Sebastian Ingrosso eller noe sånt. Ja, ja, jeg må farge håret litt mer. Axwell. Ja, ja, jeg er litt farge. Ja, ja, definitivt. Ja, men jeg har jo faktisk jobbet nå i en ny tv-serie som jeg ikke kan snakke for mye om, men da spiller jeg på svensk, og jeg er til og med med nå i en annen komik. Jeg kan ikke snakke om noen ting, egentlig. Er det sånn der NDA? Ja, det er sånn der, faen. Non-disclosure. Alt er sånn. Ja, nei, jeg, har liksom, jeg kan ikke snakke om noe, men jeg har spilt to nye roller nå i en humorserie og en krimiserie hvor jeg spiller svensk, faktisk.
Det du god til. Jeg forsøker. Men det viktige som de regissørene, de lot seg ikke kua kultureliten. Nei. Men det kuleste jo at det var jo mange av kultureliten som var innom Hotel Cæsar. Virkelig. Fortell. Store. Nei, men altså de store skuespillerne innom deg. Det bare at det tar litt tid å på, få det inn. Nils var der. Ja, Nils var der. Altså, du har jo Eindride Eidsvoll var der. Altså, den store, du tok i den største av de alle, og ingen visste hvem han var før han kom på Cæsar. Den godeste, Maurstad, og så videre og så videre. Så det var jo mange mennesker som var innom der. Jeg tror det var 300 skuespillere som har vært innom. Så var det jo en del ikke-skuespillere, sånn proto-influencer-typer, sånne tryner liksom, var det ikke det? De plukket mye folk fra gata, kanskje. Men, jeg tenker på sånne... Sørla, hvorfor var ikke du på Hotel Cæsar? Du var barnestjerna. Jeg var i sortelista etter midt i smørøy, for vi drev jo ødela så jævla mye. Det, jeg og hun Liss, vet du, som spilte hun stumme. Vi saboterte jo hele tiden produksjonen, for det var jo litt samme som Cæsar. Det var korte dager og mye som skulle gjøres på lite tid og penger. Og vi gjorde alt vi kunne, for vi var kids liksom, vi var jo troll. Vi gjorde alt vi kunne for å bremse produksjonen. Vi var sånne unge radiser som 12 år klagde på lønna og siterte Marx. Og... Så jeg tror etter det så fikk ikke vi noe, men jeg vet ikke. Kunne hvordan var det å bli superstjerne over natten? Det, du får purt mye, veldig lett. Hvem har du purt? Fortell da, hvem har du purt? Av de store. Av de store? Ikke sånn fysisk, men av de som de du kan fortelle om. Det er noe jeg skal si, Sossen Krog. Ja, det det, men jeg kjenner andre som har gjort det. Nei, da, nei Sossen var ikke noe. Nei, da. Nei altså... Jeg, men foreldrene mine er kjente venner fra Klubbsju, det det eneste jeg vet. Jeg skjønner, absolutt, ja. Nei, men... jeg tror faktisk hun, det mulig nå å mikse jeg, men hun var der når Black Panthers vanket på Klubbsju. Det mulig å burde dem. Det kan gå til andre. Carmichael, hva det heter. Men hvorfor vil jenter eller ligge med kjendiser? Det vet jeg ikke. Det må jeg spørre dem om, jeg aner ikke. Spurte du noen gang? Ligger du med meg bare fordi jeg kjendis, eller, eller liker du meg faktisk? Det vet jeg. Det tror ikke jeg gjorde heller. Det er rart det der greiene der. For det første så er man litt full hver gang, og så kommer det alltid bort en dame og sier hei. Og så sier de hei, og så sier jeg hei, hei, og så... Jeg vet hvem du er, ja. Ja, ja, jeg vet jo ikke hvem du er. Hvor skal du etterpå? Nei, hjem. Mm. Kan jeg bli med da? Ja, sa jeg av og til da. Av og til sa jeg nei da. Så du purte mest vanlige damer liksom? Ja, ikke uvanlige damer. Jeg synes det litt, litt merkelig å purte uvanlige damer. Det altså ikke kjendis, det ikke sånn kjendisinnavl liksom? Nei, altså kjendisdamer jo en egen liten rase. Jeg opplever ofte at de som drittkjæringer, ufyrslige damer som litt sånn der, de tror de for mye, de tror litt at de noe hele tiden, og det nesten vanskelig å snakke med dem, uten å nevne navn. Du har ikke datet noen kjendiser som har liksom vært i Se og Høre og sånn? Jeg hadde en date, jeg datet ikke, men jeg hadde en kveld ute med, hun ikke kjendis lenger, men hun var veldig søt og hyggelig dame. Hun, det, herregud, jeg kan ikke fortelle det, vet du. Det går ikke, det kommer gå rett til helvete. At du var på en kveld ute med... Nei, vi var ute og møttes... Ja, hvem da? Nei, ja, jeg kan godt si det. Ja, jeg gjør det da. Neste episode. Nei, herregud, dette jo ingen som ser på det her. Dette går jo ikke engang på... Dette jo bare ingen folk i utlandet som ser på. Utlandet som... Nei, hun var jo, jeg mener fortsatt, hun fortsatt en fantastisk kvinne, og hun er dritsøt og hyggelig. Ja, det var veldig flott. Utrolig flott dame. Vi var ute en kveld og hadde det hyggelig. Ja, for det var jo liksom den andre rasen kjendiser. Reality-kjendiser. Ja, så dere ned på de, eller så dere bort på de? Eller? Nei, vi så jo opp på de, for de satt alltid litt høyere opp på de der kuleste plassene på de der utstedene. Vi satt jo litt lenger ned, vi. Men de var jo alltid... Hvor var dere festet? Nei, da var vi jo på La Belle Sol på Soli Plass. Barbeint. Ja, barbeint. Og ble kastet ut der, og ja, fungerer. Kjempe. Var det mye coke og ecstasy? Vet du hva, skal jeg være helt ærlig, så har jeg aldri tatt noen ting som helst av noe. Jeg snuser ikke, jeg røyker ikke, og jeg har aldri testet dop i mitt liv. Jævlig god på å drikke, og jeg jo spillavhengig, så jeg synger om det. Ja, det vi kommer tilbake til. Ja. Men altså, du i forhold til ung alder, gikk du fra å være nobody, som alle andre, til å bli en superstjerne. Hva gjorde du med egoet ditt? Du mister jo bakkekontakten ganske... Du skjønner ikke helt hva som skjer. Det er vanskelig å forklare egentlig, men høy og mørk selvfølgelig blir du jo. Men det er en veldig utadrettet opplevelse når folk som du ikke vet hvem er,
plutselig bare skriker rett ut når de møter deg på gata og skal ta bilder av deg og det er kjempemerkelig greie. Det er veldig rart. Men selvfølgelig så får du en sånn litt twisted setting. Du blir den her kjendisen på en måte. Du er heldig som ikke spilte faktisk en drittsekk da, for det er vel, det er vel en klisjé som stemmer litt av de som spiller. Ja, ja, ja. Hvem, var det Ingar Helge Gimle som var så jævlig kjip i den serien? Ja, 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 ja. Min... Han spilte jo, var jo min medskuespiller når jeg var i mitt smørø. Ja, da riktig. Da var han jo snill som et lam, gammel, ja, ja. Vis gammel alkoholiker, men ja. Han, var ikke han spyttet på gata og sånn? Jo, jo, Ingar og jeg, han ble gode venner de siste par tre årene, for vi gjorde en komedieforestilling på Riksteatret slash januar i 2017, som vi reiste hele Norge rundt med, og spilte på januar 17, Kollaps i kulissen het den, med Hege Skøyen og Jan Martin Jonsen, og så videre, og så videre. Men Ingar har jo, han snakket masse om det greiene der. Gamle dame spytter etter han og slår etter han med håndveska, og det var helt kast. Hva var det så feil med han? Nei, han var vel en sånn, var ikke spilt ikke han en sånn prest, noen sånne der sektgreier, og tok litt på puppene på en ung jente som ville søke sin trygghet hos han, eller et eller annet rart. Folk var så skrudd i hodet at de trodde det han var han, liksom. Jo, jo, men herregud, folk har spurt meg jo, hvordan går det med broren din? Og så sier jeg, broren min, ja, han har det fint. Nei, men herregud, er han clean? Åja, du snakker om Tommy. Men gjør du det på kødd eller på ekte? Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det er, jeg vet ikke. Jeg gjør det jo litt på kødd når jeg møter skuespillere, men de skjønner kanskje ikke at det kødd, da. Nei, altså, jeg vet faktisk ikke helt ærlig. Jeg har møtt noen mennesker som nesten tror at de møter Kenneth, og jeg sier, jeg heter Daniel. Ja, men Kenneth, du vet. Ja, ja, jeg vet, men jeg er fortsatt. Jeg heter Daniel. Ja, ok. Jeg vet ikke. Hva er det, du som er svensk egentlig, jeg tror det stor forskjell, og for eksempel rederiestjernene, litt som er det en annen, svensker, er de... Har litt annet forhold? Jeg tror det er helt likt. Jeg tror det er likt overalt. Men du var høyt oppe? Jeg var høyt oppe. Gikk rett i kjelleren. For det er derfor du er der? Ja, nettopp. Ja. Er det, oh, faen, er det derfor jeg er der? Ja, ok. Yes, ok. Ja, ja, nei, det var... Ja, nei, jeg kan godt si... Du kan jo gå hinte inn på hvor mange... Hvilke hull skal vi ned i? Alle. Alle hull, ja. For det... Det var, snakket om i sted, det. Det var det vi snakket om i sted, egentlig. Det pleier jeg å gjøre med, når det gjelder mine erfaringer i hvert fall. Ja. Da må du også levere. Nei, det kan vi godt gjøre. Det var jo jeg tror det å være på TV og være kjendis er ganske beinhardt på mange måter. Du er aldri anonym. Du er alltid der ute. Folk ser deg hele tiden. Og du trenger et sted hvor du kan være i fred, og jeg tror det skjedde med gamblingen for meg da, spillavhengigheten min og startet der. Ja, for du hadde litt spenn mellom henne også? Nei, jeg hadde jo ikke det. Altså, tjente du ikke noe særlig penger på den Cæsar-serien i det? Du gjorde ikke det? Nei. Men du begynte å spille mens du var i Hotel Cæsar? Ja. Det gjorde jeg. Fordi da ble jeg for mye, rett og slett, med alle de damene som var ute etter deg. Da var det jo, dette orker jeg ikke nå å være koblet av. Nei, men det var ganske sammensatt, fordi jeg var sammen med, jeg var i et forhold som var ganske krevende, som vi hadde det liksom ikke helt kjempebra. Og så hadde jeg jo Cæsar-jobben i tillegg, og så hadde jeg en kollega på jobb som jeg jobbet med, som jeg synes også var vanskelig å jobbe med. Og det var vanskelig, og så trenger du bare, og så synes jeg, var en god venn av meg som introduserte meg til de her spillautomatene. På Grønlandsleire i Oslo Kebab House en kveld, og bare, dette her må vi teste. Twin Runner. Jeg bare, kødd ut. Hva driver du med? Skal du spille på de her greiene nå? Ja, ja, vi går med 200 kroner hver. Jeg vant 2500 i går. Jeg bare, nei, kødd ut da. Boom. Så vant vi da 3000 kroner, ikke sant? Shit. Og da var jeg satt, ja. Boom. Og så bare eskalerte det til at hun jeg var sammen med da, vi bodde i Bensubrygata på Sagene, og så bare, Daniel, du har problemer med gambling, har du ikke det? Nei. Jo, det har du. Nei. Men når du kan stå på 7-Eleven på Torshov, og kjæresten din har ringt deg 14 ganger, og du nekter å ta telefonen klokken 6:30 om morgenen, og du går hjem med 17 kilo med 20 kroninger, da vet du at du kanskje har noe problemer. 17 kilo. Er det noen ferdigheter i de spillene, eller er det bare... Vi pleier å bare brekke det opp de automatene, snurre av hjulene. Det er jo det man skulle gjort. Det er mye ferdigheter i, og høy gevinst. Ja. Nei, det er ikke noen ferdigheter i det. Det er ren flaks, liksom. Ja, ja. Selvfølgelig. Nei, det er mange som innbiller seg at det er...
Det finns ingen färdighet. Jag tror inte det finns färdighet I folk som driver med trav eller fotboll eller. Det är det bara det är så. Du ska ha så fitt system, har jag inte. Nej. Jag har inte tro på det I alla fall. Men det var alltså hur länge in I Hotel Cesar var detta liksom? Ja, så ska vi se. Andra året tänker jag. Jag var ju bara I 2 år för jag ville liksom bara 2 år. Det var det jag tänkte att det skulle vara inte mer än 2 år I Cesar färdig. Det var nog för säsong. Då var du liksom superstjärna på den ena sidan och på den andra sidan så var du liksom blev du spist av dessa spelautomaterna. Ja. Uppmärksamheten den och var det sånt du är det som man alltid går runt och tänker på att man ska spela när man inte spelar? Och gläder sig till det? Ja herregud, det alltså ja. Spillesuge är ju större än sult. Och törst. För jag tror det är väldigt vanskligt för oss att skönja liksom hur dessa spelautomaterna kan ge ett sånt sug. Sulla du är ju lite avhängig av dataspel. Ja, jag har varit väldigt äkta på backgammon också och spilt mycket pengar. Och heroin. Heroin. Men detta heroinsuge är ju lite annorlunda än detta spelautomatsuge. Jag kan jag har inte vanskligt för att förstå spelavhängighet alltså. Det är Men självklart jag vet ju inte så mycket om det. Men fortell då, spelsuge, hurdan upplevs det? Jag tror det, jag har aldrig testat dop men jag snackat med på GEA då. Han, ja, var det jag skulle du har varit på GEA? Ja, jag har gått I många år. Är det en grupp eller är det flera? Det var 2 grupper I Oslo när jag började. Det var en på Vålinga och så var det en på Frogner. Shit. Har du gått igenom vet du, det är ju Ja. Sinnsroben och Ja. Jag har 12 trinn. Jag har gått igenom dessa 12 trinn. Sjukt många GEA 12 trinn då, var det ni säger? Ja, akkurat samma grej. Akkurat samma grej. Det alltså men I förhåll till den där abstinens. Ja, moral selvans. Alltså 9:e trinn för exempel, vad är det du gör då? Går och ser inskylt I spillautomater som har snurrar på varmen liksom? Nej. Nej, men inskylt I inkassobyrån. Beklagar att jag tog upp detta lån. Nej, det är ju det samma grejen, men alltså den abstinensen, spillabstinens kan ju till och med det slår ut fysisk med skälvingar och du kan stå på sättet och skälva och längta efter den spillautomaten. Inte på sätt för då är du så fokuserad på jobb, men när du står föran den spillautomaten och du gläder dig till att göra det så kan du får du alltså du får högre puls, du kan börja svette, du får skälvingar, du det är det. Det är tror jag trigger på samma måte. Det är ju inte en fysisk grej. Det är ju inte alkohol eller dop. Du putter inte något I kroppen, men det mentala och den där psykiska grejen, det är lika fuckings vilt tror jag. Men varför? Vad är det? Är det den är det rushet det att stå föran spelautomaten som du på något sätt längtar efter eller? Ja, det är ju det som är så fascinerande med det då, för att när man börjar med något som man alltså avhängighet är ju en utvecklingen på avhängighet som jag ser det är att du liker något väldigt gott och så blir det en vana och så blir det en uvana och så blir det en avhängighet och det är och efterhvert så är spillingen pengarna betyder ingenting springer roll vad du taper men du finner det stället där du kan vara I fred där du får vara I ro där du får vara du kan slappa av I ett rum där du står föran den maskinen eller där du bara känner att här är jag Här har jag ingenting att bekymra över. Här har jag ingen problemer akkurat I detta ögonblicket när jag då missbrukar eller är och brukar den avhängigheten så är du helt fri då. Därför tror jag att den flykten från verkligheten är att stå föran maskinen. Men när du då står där klockan 4 om natta som kändis I Norge och så kommer det faktiskt folk förbi dig och säger: "Å fan Kenneth och Cesar, fan är du avhängig eller? Fan är du avhängig eller?" Det ikke like gøy. Da kjenner du på skammen, ikke sant? Ja, det høres helt grusomt ut. Ja, det ikke... kan du minne litt om dataspillavhengighet? Har du spilt data? Jeg var avhengig av arkadespillene. Jeg var sånn 10-12 år. Da stjal jeg penger, husker jeg, for å spille på de her arkadespillene. Og I dag, etter pandemien, så det jo veldig mange kids som har begynt å kjøpe aksjer. Mm. Og bitcoin og alt mulig rart. Mm. Så det innbiller jeg meg kan være litt av det samme røsje, da. Mm. Og så kan liksom sende folk I uføre da. Men du sier at penger ikke betyr noe men ikke liksom pengene at det liksom stake, det ikke det som noe av liksom Jo, det det nok men det en ganske tidlig fase tror jeg det en veldig tidlig fase når du da skal vinne tilbake og sånn
Ja. Men det en, da du veldig tidlig i fasen av din avhengighet. Men etter hvert så det liksom bare at det et sånn, at tiden står stille på en eller annen måte? Ja, ja. Shit, ass. Forholdet ditt, hva sa dama? Hun, jeg har jo, selv om ikke vi var kompatible på en god måte, så var jo hun, jeg har jo mye å takke henne for. Oddrun heter hun, som hjalp meg da. Og tok kontakt med Blå Kors. Pekjær, han er god på det, vet du. Ja, ikke sant? Men da sendte, jeg var på Blå Kors også, men da sendte de meg videre til GEA da. GEA Norge, og veldig morsom greie, for hun bare så ring. Nå har jeg ringt til GEA. Ja, ja, greit. Det kommer å ringe en som heter Helge. Ja, greit. Og så ringer han Helge og så. Ja, det Daniel? Ja, sier han. Ja, det Kenneth fra Cæsar jeg snakker med? Det var mitt første møte med GEA. Og det var ikke... Det var greit. Men det ble ikke din sponsor, tenker jeg. Han... Jeg gikk på mitt første møte på Sotamyggen barnehage på Vålinga i det herrens år 2005. Og jeg har vært spillefri nå i 15 år. Gratulerer. Takk for det. Og jeg gikk dit, og jeg visste at alle kommer til å vite hvem jeg rundt dette bordet her. Og det ganske tøft. Ja, jeg kan jo selvfølgelig ikke nevne navn, men jeg har gått i både NA og andre grupper, og det en del tryner som vi begge kjenner, ja, som dukker opp her og der. Ja. Noen av de har vel vært mer åpne enn andre. Men jeg synes det bra. Jeg synes det veldig fint, og det fikk jeg også høre når jeg kom dit. Og på en eller annen merkelig måte så vi som har et ansikt eller et navn i en eller annen form for medie, betyr da tydeligvis litt mer for vanlige folk. Ja. For da sier de, jeg synes det veldig fint at du her også. Og så sier jeg, ja, jeg jo bare Daniel, jeg bare meg også. Jo, men du jo noen du. Ja. Nei, men jeg jo ikke det, egentlig. Men tydeligvis så har vi en eller annen sånn merkelig ja, status, jeg vet ikke, jeg synes det kjemperart, men vi bare folk. Men du var ikke hektet så mange år da, hvis du ble 15 år siden du ble Nei, jeg gudslov, så gikk jeg fort, jeg har jo ikke spillgjeld igjen eller noen ting, sånne ting, jeg tok det ganske tidlig. Hvor mye tappte du liksom til sammen, tror du? Det vet jeg ikke. Liker ikke å prate om det. Jo, jeg vet ikke, men jeg har faktisk ikke, for å si det sånn, jeg har ikke spill, jeg tok aldri opp lån. Kanskje jeg maksa ut et Mastercard, men det var ikke mer enn det. Men du må ha hørt stories i møtene som mye, mye drøyere. Ja, rugger. Hva det liksom, hva det drøyeste du har hørt? Jeg har fortalt en del av de drøyeste historiene jeg har hørt om rus. Nei, jeg vet ikke, men altså det drøyeste jo når du mister familien og barna dine og huset ditt, og du har, når mennesker rett og slett, ja, du mister hele familien din, fordi du har løyet for barna dine og kona dine i så mange år at til slutt så står du på bar bakke, liksom, du har ikke noen ting igjen, det må jo være helt grusomt. Har du noe opplevelse om det nye systemet funker, hvor det limit på hvor mye man kan spille og sånn? Det har ingen formening om. Eneste, det som GEA da, eller NA også, at du kan ikke forby alt, og det kan stått spilleautomater herfra til langs E6 til Trondheim, men det ikke noe for meg. Du kan ikke forby alkohol, du kan ikke forby sånne ting. Men det du lærer på GEA at dette ikke for meg. Og det, nå må jeg selv ta ansvar for det, og så må jeg jobbe hver dag med det. Du kan ikke forby alt i verden som er skummelt. Går du på møte fortsatt? Nei, jeg er jo ikke det. Det er 2-3 år siden jeg var på siste møte. Og jeg var jo delaktig hver torsdag i fire år, og så videre. Men nå har jeg ikke noe spillesug, og så er det folk som kommer inn, som er nye, noen, og sponsorer, og så videre. Men jeg har ikke vært der på ganske lenge. Hvor lenge hadde du spillesug? Første året jeg begynte, så vi har jo, du har det myntesystemet også enda, gutt fra. Det mynte... Ja, altså, kjapp anekdote. Jeg husker, jeg har spilt litt da. Det jeg husker fra når jeg var kid, så var det store trikset var at disse gamle drakmene, greske myntenheten, ja. De funket jo som 20 kroninger, 100 drakmer. Ah, riktig. Og det, da kunne det faktisk gå i pluss, fordi 100 drakmer var vel 3 kroner eller noe sånt. Så du fikk 20 kroners. Ja. Det var et sånn loophole som vart i... Ja, ganske lenge, så vi var jo Hellas. Hver sommer så var det sånn, mamma kan ikke dette Kreta, det var så gøy. Vi liker sånn gyros. Ja, nei, glemte jeg hva spørsmålet var. Hvor lenge var det spillesuget? Jo, jeg holdt på et år før jeg klarte å bli clean. Jeg gikk hver torsdag et år, og så var det sånn spillefri en uke, eller plutselig 2 måneder, og så spillefri en, og så sprakk og sprakk og sprakk. Men
Men jeg varte nok et år eller to, tenker jeg. Jeg måtte fokusere ganske hardt i par-tre år, i hvert fall, for å... Hvilken, i rusen så det jo heroin, crack, ikke sant? Det det som det verste. Eller alkohol da, kanskje. Mm. Men det jo, i tolvtrinnsverden så alkohol og narkotika adskilt. Mm. Hva heroin i spillverden? Det maskiner, eller det... det? Jeg tror det veldig individuelt fra person til person i forhold til hva du... Jeg ser meg liksom at norsk tipping, det sånn hasj. Ja, det litt sånn. Jeg skjønner hva du mener. Jeg, i Sverige så har vi jo... kan du gå på kasino? Det har du ikke i Norge, ikke sant? Men i Sverige kan du gå og spille roulette, og du kan spille blackjack, og hver gang jeg i Sverige, så da jeg spilte, så kunne jeg... Gutta gikk inn med 400 kroner, eller 500, 200 kroner, og så når de gikk 200 pluss, så gikk de. Jeg stod der i 6 timer. Jeg ble jo aldri ferdig. Ja, men hva det mest... Hva det mest... hektende varianten du har vært borte liksom, for deg? Det jo spillautomatene. Automatene? Ja. Og da mener du de fysiske, fordi de nettautomatene har du kanskje ikke vært borte? Nei, jeg var jo ferdig i gåsøgne, altså en dag om gangen, så jeg jo ikke ferdig, men jeg en dag... Så de verre enn blackjack og roulette og alt? Ja. For meg var det det. Ja, klart. Men har du noe formening, har du noen tanker om disse Maria Bingo og disse greiene her? Hvor hektende ja, nei, er det? Ja, og der jeg kjedelig da, for jeg synes at jeg synes det et helvetes mye, jeg synes det forferdelig, og jeg synes jeg skal ikke bli politisk eller noe sånt, jeg kan snakke kun for meg selv, men jeg synes det helt forferdelig og totalt bortkastet alle disse reklamene som foregår med alle de her internettbetting-sidene, det overalt hele tiden, og jeg synes det helt forkastelig at ikke kommer politikere. Det er jo en del av disse TV-programmene som sponset av disse. Ja, det helt grusomt. Det helt forferdelig. Husker jeg ikke akkurat hvem, men synes jeg husker at det... Nei, men politikere tar ikke takene nok. Det et mye større problem enn folk vil innse, og politikere, de bare snur ryggen til. Jeg synes det helt forferdelig. Men i Norge har vi tross alt ganske strenge regler, og vi har jo norsk tipping som liksom, altså... Ja, men dette styres vel, liksom. Styres vel for utlandet, de her greiene, tror jeg. Mye av de her inntil, jeg vet ikke. Forbrukertilsynet er jo ute hele tiden. Mm. Og tar bankene, sånn bankene må blokke pengeoverføringen. Mm. Og så gjør bankene det, og så finner disse Betsson som finner liksom nye måter å overføre penger på. Mm. Og så funker det en stund, og så blir det blokket. Og så, men det jo hele tiden noen byråkratisk mølle, da. Ja. Men hvis politikerne virkelig ville gjort det, så kunne de bare IP-blokke alt sammen. Mm. Men det er man ikke villig til, for det jo sånn, internettsensur er jo noe vi på en måte ikke holder på med i Norge da. Nettpoker døde jo ganske effektivt når USA innførte blokking av utbetalinger over Atlanterhavet, tror jeg, eller noe sånt. Jeg hadde jo mange venner, noen som levde av det fordi de var gode nok, fordi det det tross alt noe fedt, og noen som blakket seg. Men det liksom over natta omtrent så var det dødt, fordi eneste måten å tjene penger på var å spille mot amerikanere, liksom. Mm. Og da det ikke gikk, så var det dødt. Mm. Ja, når amerikanerne sier noe, så må folk følge det, liksom. Verden følger det, ja. Men det var jo vi som, hvordan blir det? Det jo, ja, amerikanere som på en måte, de ville stoppe det fordi det var så mye penger som gikk ut av USA, fordi de amerikanske spillerne var så mye dårligere enn asiater og europæere. Det er gøy. Relativt sett, selv om de aller beste er jo amerikanere, men allikevel, den store hopen amerikanere, det var jo et politisk altså, det var jo et politisk initiativ for å stoppe en sterk pengestrøm ut av USA, liksom. Nei, det er jo personlige tragedier, det jo folk som spiller seg på gård og grunn. Tror du det i USA, at det det største initiativ? Altså, ja, det er jo små penger i, hvis du ser på det i GDP-sammenheng, liksom. Du tror det et public health initiativ? Ja, ja, ok. Selvfølgelig. Jeg skal ikke være så skråsikker, jeg. Men sånn Båsland, det jo vel den mest kjente saken med spilleavhengighet. Mm. Hvis du har møtt han i noen grupper og sånt, så skal du selvfølgelig slippe å snakke om han. Men det jo det jeg lest mye om. Det jeg veldig, du må oppdatere lytterne, for selv jeg vet ikke hva dette er. Det var vel, han het vel... hva het han da? Jeg husker ikke... Husker du hva han het? Nei, I can recall noe, men jeg vet ikke så mye om jeg heter i hvert fall Båsland til etternavn. Han var sønn av en biskop, Ernst Båsland, og Bodil Båsland. Og han satt i Tjekkia og spilte bort i hvert fall 40 millioner. Men han sa til moren sin at han drev med noe IT-gründervirksomhet. Så hun gikk rundt og lånte penger av slekt og venner.
Han hadde med mange rike slekt og venner og lånte penger I banken og en eller andre og sendte ned til han. Som han satt og spilte bort. Og så dette endte jo med at når dette ble oppdaget da, at foreldrene ble slått på personlig konkurs, måtte gå fra alt av hus og hytter, og faren mistet jobben, og det var liksom en, det var en stor skandale, dette var en velansett biskopfamilie i Kristiansand, eller Stavanger, jeg husker ikke. For det jo noen internasjonale store kjendiser som har spilt bort enorme summer, altså folk som har hatt sånn type Premier League, John Terry, kaptein på Chelsea for eksempel, han spilte vel bort veldig, veldig mye av det han hadde jo nesten uendelig mye. Men i den Bosland-saken så var det jo så hadde han litt sånn trukket seg tilbake og så begynte de bettingselskapet å ringe han, ja, skal du ikke spille litt mer, du kan få litt kredit og så det liksom jævlig sleipe taktikker da. Det som du kan si noe med det borti Niro. Ja. Hvis japanerne. Hvor de får flyet og ikke lett og sånn for å få de tilbake på kasinogulvet. Har du ikke sett det? Nei, jeg tror ikke sånn. Det en klassiker for dere. Eller orker du ikke å se sånn... Jeg har aldri hatt et genuin interesse I gambling eller poker eller noen ting. Ja. Det bare at jeg fant min rom, som jeg snakker om. Jeg fant bare mitt... Jeg fant det stedet jeg fikk være I fred. Men jeg har aldri vært interessert. Jeg kan ikke nok om noen ting om gambling. Jeg har aldri vært interessert. Men da må du... Fortelle, det liksom, nå på tide at vi går videre. Hva var det du fant fred fra? Det jo det som det store enigmaen I dette livet. Da. Jeg tror det var ganske mye for en liten bondegutt fra Sverige å plutselig bli gjenkjent overalt og kjenne på det kjøret der. Det å bli kjendis, tror jeg. Og så var det det at jeg egentlig... Ja, jeg kan være veldig utadvendt og prate mye og være glad I folk, men Ja, etter hvert skjønt at jeg mye mer introvert enn jeg tror. Og en sånn ekstrovert type kan jo også være ekstremt introvert. Jeg tror da min ekstrovertitet, det finnes ikke engang, men jeg tror det en form for også forsvarsmekanisme. Du snakker mye. For... Ja, når du stresset så begynner du å snakke og regulere. Ja, hele tiden. Ekstroversjon. Ekstroversjon, takk skal du ha, det veldig fint. Da skal jeg skrive ned det. Men jeg tror det handler litt om det. Jeg tror bare at jeg fikk litt nok, og så selvfølgelig, jeg har jo en sånn, liker du noe når folk sier avhengighetsgen? Det noe du kan... Nei, ikke så veldig glad. Nei, ikke heller. Jeg snakket så veldig mye om det her, men nei, jeg ikke det. Nei, så når folk sier, ja, men du jo litt sånn avhengighetstype, du. Misbrukspersonligheten. Ja, litt, og jeg bare sånn her, åja, jeg det? Jeg vet ikke, jeg ikke sikker på det. Du har ikke søvlet over adiktologi da, oppi det hele. Nei, du for tidlig ute du, med det. Jeg for tidlig ute med det, ja. Nei, jeg har ikke gjort det. Det var noen spillavhengig der også. Ja. Nei, men jeg tror det handler mye rart. Jeg tror det en sammensetning av at jeg fant ro der. Jeg kunne stå på Sagene pub og fred og ro. Komme vekk fra alt og bare stå og trykke på en knapp. Det høres jo litt som, ut som spillavhengighetens sånn junkie, liksom. Heroin-junkie. Ja, definitivt. Litt sånn, ikke noe kul klesstil og musikksmak, eller bare knekke knærne, liksom. Ja, ja, ja. Det litt kulere å spille high-stakes poker, eller... Jo, det, ja, ja, men jeg tror bare... Automatknekken. Ja, ja, automatknekken, ja. Hadde du stått lenge nok, så får du litt knekke, ikke sant? Ja, du gjør det, ja. Du blir sliten, ikke? Du spøker og ler jo, selvfølgelig, det skjønner jeg. Men hvordan fant du roen når du sluttet med automatene? Jeg tror I en periode, overgang, så drakk jeg mye mer for å liksom man kan skifte og bytte ut avhengigheter, snakker folk om. Jeg tror jeg drakk litt mer etter jeg var ferdig med. Men du endte ikke opp I AA? Nei. Nei, og det høres jo kanskje helt feil ut å si, men jeg føler at jeg har kontroll på drikkingen min. Men gamblingen kunne jeg aldri kontrollere. Men drikking, jeg kan drikke, men jeg kan også si at nå er jeg liksom ferdig. Nå er det nok. Men gamblingen gikk jo aldri. Ja, så du tenker at du ikke... Noen tenker jo, som har vært I 12-trinnssystemet, da, at hvis du blir avhengig av en ting, og på en måte har kommet ut av det, så kan du ikke flørte med andre ting, liksom. Nei, jeg har I forløpig ikke satt et stempel på meg selv som en alkoholiker. Sier de for øvrig det I GEA, at alkohol også et rusmiddel? Den setningen? For det jo... Vi snakker, ja, det tror jeg kan hende godt, men vi snakker jo kun om gambling. Vi snakker jo ikke om noe annet, egentlig. Men, for det, på ena så det jo liksom... Ups, husk på, alkohol også farlig, liksom. Ja, jo, det snakker vi nok om.
Og det klart at vi har hatt noen møter hvor det folk kommer fulle på møtene, eller folk har tatt piller og misbruk av piller og alkohol. Ja, for det greit liksom? Det ikke greit, men vi snakker jo med vedkommende etterpå og sier at veldig fint hvis du kommer edru. Ja, for det ikke neste lov møte. Å være, ha promille på et enda møte, selv om det Nei. Handler om andre rusmidler. Ja, nettopp. Men Daniel, Kenneth, ja, det var, du kom blir aldri til 2005. Ja. Men en annen grunn til at vi inviterte deg at du har jo ikke, livet har jo ikke bare vært en opptur etter det heller. Nei, det bare nedturer nå? Nei, jeg vet ikke, men så vidt jeg har skjønt så var du ute på Facebook så sent som... Ja. For jeg har jo gjort det samme, det derfor jeg... Nei, det klart, det er klart. Det gode gamle Facebook-innlegget hvor du står at man ikke gidder mer. Ja, det har vært et ganske turbulent og slitsomt år for alle, tror jeg. Covid-19. Jeg tror dette en liten reaksjon. Jeg tror, dette var ikke ulv-ulv, og det var overhovedet ikke, men jeg har ikke barn, og jeg har ikke noe ønske om barn. Jeg har vært single i 9 år. Jeg satt, og nå kan jeg også være ærlig på det, siden mars 2015 har jeg jobbet kanskje 14 dager. Og så har jeg Jeg føler på mange måter at jeg har fått lov til å gjøre det jeg vil i livet mitt, ikke sant? Jeg har opplevd, jeg har stått på Chat Noir, jeg har vært skuespiller, jeg har blitt skuespiller, jeg skuespiller, jeg har jobbet med store ting, jeg har fått lov til å gjøre mye i mitt liv, og så kjente jeg sånn, litt sånn, hva neste morsomme ting, liksom? Det liksom ikke så mye mer å hente, liksom. Og det klart det mørkt. Det høres veldig mørkt ut. At ikke det er noe å se frem til. Og så sitter du hjemme da, i leiligheten der, og du har drukket noen øl, og... Jeg våkner jo ikke hver dag og tenker at, fy faen, en ny dag. Så gøy. Så spennende. Det ikke det jeg tenker når du 46 år. Nei. Du våkner og tenker, å fy faen, ja, ja, nei, vi får vel så gå opp og ta en dusj og ta en runk og ferdig med det, liksom. Det jo ikke, det ikke like gøy lenger, som det var. Jeg husker jeg flyttet hit til 96 fra Sverige. Jeg måtte ut og se Oslo hver sommerdag etter jeg hadde jobbet på Skjell på Manglerud. Faen, jeg må ut og se, oppleve byen. Jeg må se mennesker. Nå. Jo, jo, jeg liker å se folk nå også. Men herregud da, det jo ikke alt du opplever nå i dag. Nå jeg kanskje litt kjedelig da. Nå kommer det en helikopter her. Ja. Det noen stakkars. Yrkeskade fra Cæsar. Nå det... Jeg husker det faktisk fra mitt smørje. Ja, fly! Fly! Ja, takk! Takk! Vi bryter for fly. Nei, da, men min mor, for å si det sånn, Ingar Helge Gimle, står meg inn i leiligheten. Ingar Helge Gimle? Han var min mor. Nei. Men han, jeg våkna der etter jeg hadde lagt meg i en alkoholrus og sovna og skrudd av lyden på mobilen. Da hadde jeg 14 tapte anrop av min mor etter dette innlegget. Ingar Helge Gimle banker på døra og river opp døra. Daniel, er du her? Da trodde jo folk at de hadde takket for meg da. Hva skrev du konkret? Bare om dette gidder jeg mer? Eller? Nei, jeg skrev hva skrev jeg egentlig? Jeg tror jeg skrev noe sånn som at faen, jeg føler meg litt ferdig med livet. Men jeg avsluttet ganske positivt. Jeg håper at det kan bli bedre. Ja. Det var ikke det at det var nattsvart liksom. Men jeg skrev bare, faen, jeg føler meg liksom ferdig. Jeg føler meg liksom, det ikke noe, hva neste... Ja. Det er, jeg synes jeg er fair, det kan alle gjøre av og til. Ja, og det var ikke noe sånn at hasta la vista, vi ses på andre siden. Det var ikke noe sånn. Nei, for det, sånn var du, Sturla, når du la ut selvmordsinnlegg. Jeg husker jo ikke om jeg gjorde det, eller hva det gjorde. Nei, da var det sånn, hyggelig å kjenne dere. Kort og greit. Ja. Til det her. Nei, jeg husker ikke hvorfor jeg skrev det, jeg var jo så ruset. Men, jo, jeg var jo også full når jeg la ut det her, men jeg var jo ikke... Men hva fikk du likes? Jeg fikk masse likes, ja. Hvor mange? Jeg fikk sjukt mange likes. Det er det som jeg kan si da etterpå. Dette var ikke ulv-ulv. Jeg skrev ikke dette her for å få masse meldinger. Nei, men jeg må bare si det da. Men da fikk jeg faktisk, og gudskjelov at det bor noen godt i mennesker, for da fikk jeg altså så utrolig mange meldinger på Messenger etter dette her. Hvor folk som jeg ikke kjenner omtrent. Mikkel Niva, han har jo skrevet til meg en lang melding til meg. Som ikke, jeg kjenner ikke deg, Daniel, men jeg vet jo hvem du er, og du er skuespiller og bla bla bla. Hvor han virkelig sånn, her er jeg hvis det skulle være noe. Og den kjærligheten da. Han er din Else Kåss. Han er min Else Kåss, ja. Nei, men det var det, den her enorme, ja, folk bryr seg da, som man ikke kjenner engang. Det satte jeg, det var helt vanvittig. Den,
kjærligheten fra folk. Når du tenker tilbake på det, analyserer det, var det litt det du var ute etter? Nei, eller? Overhovedet ikke. Du trodde ikke du skulle få noe... Nei, men jeg skrev det ikke for å... dette var bare en sånn tanke. Jeg satt også ved stuebordet og så ut, og det snødde litt der oppe på Malerhaugen, og snødden dalte ned, og jeg skrev noe dikt, husker jeg, i vinter, og var sånn der sånn wannabe-dikt-poet. Jeg kan jo faen ikke skrive en drit, jeg mer potet enn poet, men det, jeg skrev det egentlig bare sånn der, men faen, jeg tenkte høyt da, i et sosialt medie. Og det var helt riktig, men faen, jeg føler meg litt ferdig med livet. Jeg har ikke noen unger som skal følge til skolen. Blablabla. Men det jo en veldig interessant observasjon. Ja. Når man er... 45 år. Ja. Vi begynner jo å nærme oss 40 med stormskridstullet. Det jo bare anerkjenne. Du har ikke tippet over, du? Hva mener du tippet over? Nei, du har ikke blitt 40. Nei, jeg januar. Ja, jeg var litt gamle. Og det jo sånn, vi har ikke noen barn, vi har ikke noen familie. Mm. Hva du egentlig holder på med, liksom? Ja, nettopp. Veldig fair observasjon. Og du ligger da 5 år foran oss i løypa. Mm. Og da man kan, enda mer kritisk til hva man faktisk holder på med. Dere kan jo glede til dere. Nei, jeg har det veldig bra. Altså, jeg har det jo som sagt, jeg har det fint. Jeg er ikke syk, og jeg har bla bla bla, og det er mye. Når vi kommer opp i en alder, og vi begynner å snakke om helse. Jeg har jo helsa. Mm. Da begynner vi å bli voksne. Men jeg, da har du vært mye sammen med Ingar Gimla, altså. Ingar og jeg, vi har blitt gode venner, og jeg vil nesten kalle han en av mine bedre venner, beste venner faktisk, vi har omgått mye. Han er 64 år, blir 65 år, og nei, jeg synes det er... Mamma var bekymret? Han var livredd, jeg snakket om det før, og det er trist, jeg beklager til folk, men jeg har vært litt sånn, jeg har vært perioder hvor jeg har vært veldig, veldig mørk, og jeg har... gikk til, det var jo også jeg husker det var et år siden i 2018, da var jeg meget nede da gikk jeg til og med, jeg bodde jo på Malerhaugen da og da tok jeg 37-bussen hjem og så i stedet for å gikk jeg opp etter Stegata, så gikk jeg over veien og gikk og stilte meg ved autovernet på E6 og så ventet jeg på en trailer da og så kom denne traileren og så tenkte jeg at fy faen, den her kom jævla fort og veldig jævla raskt, det kom veldig fort og så da gjorde jeg ikke det. Men jeg gjorde det altså. Jeg gikk til autoværen og sto der. Det er det nærmeste du har vært. Ja. Hvordan følte du deg etterpå? Var du shaky? Nei, jeg var ikke det heller. Men jeg tenkte at ikke i dag. Ikke i dag. Og så gikk du aldri tilbake? Nei, jeg har ikke vært mer ved det autoværen etter det. Jeg har ikke vært. Er det lov å spørre sånn, hvorfor du ikke har slått deg ned og fått familie? Ja, selvfølgelig. Jeg vil bare først si noen bakgrunn for det spørsmålet, for det tenker jeg mye på. Jeg har liksom tenkt, det kan godt hende at jeg kommer til å forbli single. Du jo veldig godt i gang med en kjæreste, vi får se hvor lenge det var. Men jeg tenkte, det er ikke sikkert jeg skal gifte meg for barn. Så jeg er veldig nysgjerrig på andre som er litt foran meg i løypa. Hvordan tenkte de når de var 35, 40... Hva tenker du nå, 45? Jeg tror, jo eldre vi blir, jo mer forstår vi at livet trenger ikke å være som dine foreldres liv, eller det du tenkte når du var 14 år, og når du er 21 og 24 år, at du skal ha et forhold, du skal ha en leilighet, du skal bo sammen, og du skal ha unger og sånt, det forsvinner og blir mer og mer, for meg i hvert fall, mer og mer perifert. Det er sånn rart. Ja, mitt lengste forhold hadde jeg fra 21 til 26. Og det er bare fordi jeg tror bare at sånn skal det være. Jeg har det mye bedre alene. Jeg er en skjør fyr. Jeg er en sensitiv taper på mange måter, fordi jeg synes det er dritkrevende å være i et forhold. Ekstremt krevende. Det er det jo. Ja. Men de fleste damer i hvert fall. Ja. Hun som jeg funket best med, var hun jeg dumpa. Oi. Ja. Når jeg var 26, og ikke var klar for noen ting, og hun ville ha barn og gifte seg, og hun var 27. Men det var kanskje det best fungerende forholdet jeg hadde. Da var jeg 21 år. Hun jeg var sammen med i 3 år etter det, var det mye, mye verre. Vi gikk i familieterapi og heivere går. Og så bodde jeg i Molde i 4 år. Traffet noen jenter som var alt for ung for meg, men vi hang sammen et år, og hun dumpa meg da, så var jeg ødelagt som menneske i 3 år. Og jeg bare, den smerten etter det, så har ikke jeg klart å finne ut av noen ting. Det funket ikke. Og nå har jeg det helt fint. Og jeg, min farmor faktisk, min farfar døde i 79. Da var jeg 4 år. Pappa var 29.
Hun traff aldri en ny mann etter det. Hun var altså alene frem til hun døde I 2009. Du sammenligner besteforeldrene med en jente fra Molde som du datet I 12 måneder. Dette veldig sammensatt opplegg, ja. Mm. Nei, men, nei, men altså, hun var alene fra 79 til 2009. Mm. Hun traff aldri en ny mann etter det. Og jeg, nå jeg ikke sikker jeg skal bo alene I resten av mitt liv, men altså 9 år single nå, og jeg har det helt greit. Jeg har tenkt, det altså en frykt. Jeg har vært ordentlig single nå et par år, og det blir jo, man blir jo mer og mer komfortabel. Definitivt. Og så hvis man begynner å date jenter, og begynner liksom, så det liksom, det blir jo masse gnissninger. Mm. Det liksom, de vil veldig mange ting, mm. som det veldig slitsomt å forholde seg til. Mm. Men nå sånn, det 9 år, da det med et frampek om mitt liv, da det, blir man enda fryktelig mye mer komfortabel etter å ha vært sammen I 9 år? Etter å ha vært single I 9 år, mener jeg? Ja, det tror jeg. Da det så komfortabelt. Men, ja, men ja, altså, har du et reelt ønske om å skaffe familiebarn? Ja, ja. Ja, ja, ok. Men da kommer du etter hvert til å finne på stressen om at nå må jeg faktisk ta noen grep selv, og du må jekke deg litt på enkelte ting, og så videre, og så videre. Men hvis jeg har ikke et oppriktig ønske om å skaffe meg familiebarn, så, ergo så føler jeg meg mye mer harmonisk med at jeg har ikke noe stress I det hele tatt. Har du aldri hatt det? Eller når Nei, aldri. Jeg var jo eldst av mine 3 søsken. Min mor eldst av 2 søsken og 3 søsken, og jeg eldst, så jeg har hatt en unge på armen fra jeg var født. Jeg har passet på kids fra jeg var faen meg fuckings født, så jeg tror ikke det kanskje det. Jeg var bare vaksinert mot kids, fordi jeg har alltid hatt kids rundt meg hele jævla tiden. Ja, kids virker jo veldig, veldig slitsomt. Det sjukt slitsomt. Og jeg må jo innrømme at det jo noe som holder meg litt tilbake da. Når disse damene vil ha barn og jeg bare Jo. Men nå du, for du 40 år jo. Ja, 39-40 år. Jeg har nå vært litt på Tinder og sånn. Første vi spør om hei, vet du? Nei, hei, skal vi møtes? Ja. Tredje spørsmålet hei, vil du ha barn? Hm? Unnskyld? Nei, jeg tror ikke det. Nei, ok. Da du ferdig. Spør ikke om du Kenneth-spørsmål? Jo, er ikke du? Jeg kjenner deg igjen, sier de. Jeg har deg fra et sted. Ja. Du drar ikke dame på det fortsatt? Ja. Selvfølgelig gjør han det. Jeg kan gå til. Du tynner, vet du. Ja. Jeg håper å dra dame I går når jeg var på gjest hos han Bønna, på podcasten hans. Ja, så kult. Fordi hun var fan av Pelle I asylet. Ja. Det ikke verst. Han hadde overdrivet, altså. Men jeg så hun spratt I stolen, jeg sa det. Ja da, nei, så, nei, men hvis du vil ha kids og sånn, så kommer du sikkert å måtte, ja, nei, jeg datet en dame nå i sommer, hun var hadde... Åja, så du har ikke sluttet å date? Ja, men hva dating? Jeg kan jeg vet ikke, jeg vil. Jeg aner ikke hva det for noe. Jeg sånn, hei, skal jeg vi møtes? Jeg har slått meg ned nå. Ja, du har roet deg helt ned, du. Jeg har det. Ja, har de samboere også, eller? Ja. Ja, det hyggelig da. Pendler jo litt, men... Koselig. Nei, jeg møtte en dame nå, 33 år, og hadde 3 unger på 15, 6 og 8 år, jeg hadde på... Ja, nei, det var mye. Ja, stefar-gene ikke heller til stede. Jeg kan godt være en reservepappa, ja, altså, definitivt, men 3 stykker da. Og, ja, ja, for det grenser. Det var jeg grenser, ja. Plutselig du var med på den podcasten her for å... du trodde det var en sjekkeblad, men... ja, kommer disse damene? Når kommer disse damene? Jeg har ikke vært på sånn podcast. Det Tinder-podcast? Sur, liksom? Nei, jeg synes det kjempekoselig. Men hva det, når du på Tinder, hva liksom tips og triks til Tinder? Det kan du? Aner ikke. Kan ingenting. Det noe lytterne var opptatt av. Ta imot triks fra Kenneth. Nei, jeg aner ikke. Jeg kan ikke det der grann. Hva du skriver bioen din da? Avdanka spiller ja, definitivt tjukkeste svenske grenser covid-feit selvironi, vet du, det nå langt ja, nei, jeg vet ikke jeg tror det står bare liker å snakke etter altså. Ok, det ikke så dumt Jeg liker å fortelle historier, liksom. Så fikk jeg sånn... Og bildene, her det bunad og langrenn ski? Bunad, det ikke noe, altså, det ikke noe fjellbilder, det ikke noe på ski, det ikke noe sånn her, nei, det vet ikke hva det bare... Jeg vet ikke, stor dickpick, jeg vet ikke. hva det du sveiper på, det høyre eller venstre, husker ikke jeg lenger nå, men... Jeg tror du sveiper til venstre på ja. Ok. Tror jeg. Og høyre... Ja, whatever. Men hva det du... Hva do's and don'ts, holdt jeg på å si? Hva yay og nay?
Jeg tror vi kan bytte tema fordi at den der tinne greia ikke nei. Men hva du liker liksom? Hva det du de bilder av disse damene? Nei, jeg prøver å altså du skal ikke ha gå rundt på fjellbukser og turer og fjelltopper. Du kan men gjerne dame som sitter i en fotballtrøye og en øl liksom. Okay. Ja, det da matcher jeg mer med henne enn å løpe rundt på en jævla fjellknaus og Men hva er viktig med en dame? Det er veldig enkelt. Hun skal være snill og grei og helst ta 100 push-ups. Nei da, skal ikke det. Nei, en var jeg bra med en dame. Hun må ha humor, selvfølgelig, og så må hun jo være glad i meg, og så skal hun være snill og grei, og så skal hun være jævlig, ha mye sånn, nå høres det ut som den mannsjovinisten. Hun skal ha respekt for folk, og hun skal opp tre som at ja hun skal ha respekt det mannsjovinistisk. Nej jag vet inte men alltså det du ska ha det humanistisk. Humanistisk är det det kallas ja. Du ska vara snäll och grej för det sagt. Du ska inte vara en douchebag. Nej är det en grej. Nej jag någon jag tänder inte på damer som är såna där cocky och drittsäck damer. Det går inte. Jag har en teori då att det är någon liksom sån narcissistiska damer som har liksom en sån som syns det är som har synes det har vært veldig status å hukke opp med en kjent skuespiller. Så du har liksom fått litt flere sånne gærne damer enn hos andre. Ja da, jeg hadde jo mitt, jeg har jo absolutt møtt sånne folk. Jeg har en kompis som er veldig, veldig pen. Han tiltrekker seg noen gærne damer, ass. Ja. Som jeg slipper unna, da. Jeg hadde et one night stand. Jeg var, som sagt, jeg jobbet på teateret vårt i Molde i 4 år, fra 2010 til 2014, og da min første one night stand i Molde, etter å ha vært der en uke, hun var klingeren, og hun påstod at hun var gravid 5 dager etterpå, og terroriserte meg 3 måneder. Men hun kokte ikke kattninnene dine? Fy faen, det var helt sykt. Det var helt sykt. Så ja, I had my share. Du hadde et sånt soloshow da, med det livet... Jo, men det är det. Apropå tillbaka på Ingar igen då. Han hade ju sin egen föreställning, soloföreställning här. Jag trenger lite hjälp här och jag har ju också efterhvert upparbetat med en del historier på för att säga si det sånt. Så det kan gå till att det kommer in efterhvert. Men du har ju du kan ju slå han både på bägge sidorna gränsen. Då kan ja, nettop. Bägge språk, båda språken. Men du var långt nede. Du postade ett Facebook-inlägg om som inte var så mörkt som vi kanske inbillade oss, men det, folk blev nervösa. Ja. Og du hadde ikke greit, og tjukk, og, men ikke så bli, på grunn av blant annet covid. Ja. Og så har du engasjert deg litt. Ja. Startet nå. Det har jeg gjort. Det er jo også litt interessant da. Ja, det er jo også det, utifra skuespiller, jeg har holdt på med det i 20 år snart, så det er noe som heter Pep Talk, som er en... Det pep walk? Ja, jo, men pep talk startade det som. Men ja. Når alle utesteder og kaféer stengte ned, så ble det jo pep walk. Ja. Og da ble jo det at vi gikk rundt Sognsvann, eller gikk turer da. Og vi er da avdanket fri, ja, selv om du er freelance, så er du ikke avdanket, men nei, det er freelance-skuespillere da, stort sett. Som sliter med ulike ting. Nei, de sliter jo ikke med noe annet enn at grunnen til at det startet det fordi at når man er i en freelance-situasjon, så har du jo aldri noen fast jobb, ikke sant? Du har ikke den der steder du kan gå hver dag og stå ved siden av kaffeautomaten og snakke litt og slarve litt og bla bla bla. Så når du først er i et produksjon, og du jobber intenst med en gruppe mennesker i 4-5 måneder, og så er den kontrakten ferdig, så er du, hvis du ikke da har en ny kontrakt å gå til, så blir du veldig alene. Veldig ensom. Fordi du bobla er sprukket, bobla er borte. Så da vil jeg starte Pep Talk, fordi da kan du gå et sted en gang i uka, klokken 2 eller 3, og så kan du møte felles kolleger, frilansfolk, og prate, ta en kaffe eller en øl eller hva du vil. Og så kan du bare sitte der en time eller to, og det er rett og slett bare en sånn, et substitutt-ish greie, bare for å ha et sted å gå. Og dette kom jeg på i 2018, når jeg gikk arbeidsledig ganske lenge, og var langt nede. Og det har utviklet seg. Har du slått an, liksom? Eller har det blitt an? Ja, det har slått an. Folk, alle jeg møter, synes jeg, faen, for jævla fett at du har startet det her, og det dritkult, men det dukker jo ikke opp sånn like mye folk som jeg skulle ønske. I dag, hadde i dag, før jeg kom hit, klokken 3 på Internasjonalen, da kom det 2 stykker. Men vi har vært 15, og vi har vært, jeg sitter alene også noen ganger. Også. Men det er bare at tilbudet er der. Jeg synes det er fint at det er et sted man kan gå og slenge innom og møte en kollega, liksom.
Så ikke alle ikke like, alle har ikke postet at de ikke vil leve med, liksom? Nei, jeg føler jo at jeg ganske alene der i forhold til å legge ut på sånne sosiale medier at ikke ting går så bra. Jeg tror vi er i hvert fall to her, da. Takk, det er veldig bra. To avdanka skuespillere. To avdanka skuespillere, som har lagt ut. Ja. Det, livet er litt kjipt, aha. Statistisk sett så er det ganske høyt antall. Det regner hele år. Ja, nei, det er, jeg synes det er, jeg synes det er greit. Men man tar litt tak i ting. Selv faktisk å prøve. Men er, da, er det har det noen regler og sånn sånn som i er det som en 12-trinnsgruppe liksom med starter nei, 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 nei. Jo nei, nå skal vi høre noen begynner vi med dette her. Skal vi i dag ikke snakke. Det er, du får ikke lov å komme og dra et sånn mini stand up show liksom, det er jo det er omtrent som å sprekke. Nei, nei, nei. Men folk begynner men, å lese opp monologer rundt bord og sånn så får de beskjed om å hold kjeft. Tilbake neste gang. Ja, ja, du har ikke planen. Nei, jeg har faktisk startet en annen ting som er et rom der du kan få lov til å gjøre det. Ok. Mm. Og det heter teater karaoke. Oi. Det hørte fett ut. Og det eneste, det er veldig enkelt. Det er en åpen scene hvor du kan få lov til å gjøre hva du vil. Det er litt som podcasten var det. Absolutt hva du vil. Du får lov til å gjøre hva du vil, og jeg kaller det for teater karaoke. Og grunnen til at jeg startet det foregår på Gamla. Grunnen til at jeg startet det var fordi at jeg har jo blitt veldig fascinert av karaoke-miljøet i Oslo. Og jeg har vært mye på karaoke-miljøet, og der ser jeg at da har du egne miljøer, som de har egne grupper, hvor de går, masse mennesker går og synger karaoke, og blitt gode venner der på dette her, og de elsker å synge karaoke. Mener du med miljøet, mener du sånn Bør Børsson og de gamle gode karaoke-scener, eller de nye sånn syng og sånn? Nei, ikke syng, det er åpne scener, så da har stått pressen pleier å ha. Og så har du det egne stedet under bohemen som heter The Star, der også er det karaoke. Bør Børsson ble sånn hipster, hva alle hipsterne sang karaoke. Ok, ja, det kjenner jeg ikke til. Sånn brun bule i Trondheim. Syng, du har det. Åja, oh, riktig. Ja. Nei, syng er jo, nei, syng er jo egne rom. Men, det er sånn koreansk opplegg, det. Ja. Men dette her teaterkaraoke er, jeg vil ta med denne kjærligheten til det de gjør, fordi skuespillere, vi er ofte litt sånn, litt tar oss selv litt selvhøytidlig, vi er litt pretensiøse og sånn. Vi er liksom redde for å feile, du skal ikke være dårlig, men en ekte, elskende karaoke-dude, selv om han synger surt herfra til helvete, så elsker han det han gjør. Og dette her vil jeg prøve å få inn i skuespillemiljøet. Ja, det er veldig smart. At du elsker å stå der. Du kan være, du trenger ikke å tenke på, du skal levere og levere bra. Men scenen er der, og jeg kjører det på Gamla. Jeg har kjørt det mandager, skal opp igjen nå til høsten. Dette er et veldig fett konsept, men jeg er nødt til å følge opp det. Hvorfor er skuespillere så pretensiøse? Frykt. For å liksom ikke være bra nok? Ja. Hvorfor det? Nei, altså frykten styrer jo våre liv. Alle valg vi tar styres jo, mener jeg, ut fra frykt, først og fremst. Styrer du dine valg? Styrer du av frykt? Ja, det vet du. Det mye frykt for avvisning og ble mislykt og så videre. Ja. Men mindre, jeg får det litt mindre da. Mm. Det er ikke litt frigjørende når man når bunnen. Da er man ikke redd lenger. Jo, det er jo litt frigjørende. Det var, det er sånn at du traff spikeren på hodet. For det er jo en klisjé at du treffer bunnen, og så liksom er det på en måte... Det er som en filmen som jeg ofte refererer til. Jeg vet kanskje ikke har gjort det her, men den Kaurismäki-filmen, har du sett den? So I Hired a Contract Killer. Han som, ja, ja, ja. Han som vil ta livet, den her før. Ja, han som vil ta livet sitt. Apropos fantastisk sånt fjernsynsteateraktig skuespiller, har du sett noe Kaurismäki? Ja, veldig lite. Ja, men han vil ta livet sitt, nå er han så feig, så han leier en leiemorder. Og så i mellomtiden, mens leiemorderen er på jakt etter han, og leiemorderen har kreft, det er en sånn bi-poeng da. Men i mellomtiden da, så han er jo en sånn type som ikke har turt å leve sitt eget liv. Noen bare jobber på fabrikk og aldri har dame og sånt. Men når han venter på den leiemorderen, så tenker han, nå spiller ingenting, nå kan jeg ta en øl. Aldri smakte før, ta en øl, og så møter han dame, og så plutselig får han livsgnisten tilbake da. Og da skal han prøve å avbestille leiemorderen, men da er det veldig sånn Kaurismäki-stil, så er da leiemorderkontoret revet av kommunen. Så han får ikke tak i de som styrer leiemorderen. Men så har leiemorderen lungekreft, så jeg skal ikke avsløre slutten. Men det er litt sånn motsatt av basert på virkeligheten, så er den kommet opp på Reddit og sånn, at det finnes lignende ting i virkeligheten da. Det var blant annet en svær Reddit-tråd med en fyr som gjorde noe lignende, skulle ta livet sitt, men bare da kan jeg like gjerne dra til Mexico i to uker først og bare do it all, og så bare plutselig ble han forelsket liv igjen. Men poenget mitt var i hvert fall det at
träffa bunden att det liksom ska vara frigörande då kan du när du först liksom har som mig haft ett ordentligt självmordsförsök överdos eller liksom varit i koma och varit på den andra sidan nästan då att då liksom när du vaknar så visst du då får smaken på livet igen så är du inte rädd för någonting för att du det är nog lite sannhet I det men ganske fort du tilbake I den gamle tralten og livredd for at liksom random folk ikke skal like deg og sånn så treffe bunnen ikke noe sånn der quick fix nødvendigvis, men det kan jo jeg har jo, husker jeg har jo hatt episode med ulike ting, sånn hvis jeg bare kom meg gjennom dette liksom, hvis jeg ikke har kreft viser det seg at jeg ikke har det nå liksom, så skal jeg faen meg begynne å jogge hver dag, og, eller hvis jeg klarer å holde meg rusfri etter dette oppå, så skal jeg aldri være slem mot noen igjen, og så klarer man ikke helt å holde på det, men jeg, å treffe bunnen et par ganger hjelper jo litt da. Ja, perspektiv, absolutt, absolutt. Jeg har I hvert fall klart, og det ene jeg kan si at jeg har klart, jo, eller, jeg påstår det, så får jeg bli korrigert når jeg kommer hjem igjen, men jeg har I hvert fall klart å behandle ett menneske litt mer ordentlig da. Det en start. Og det tilfelligvis det menneske som betyr mest. Siden av selvfølgelig foreldre og søster og sånn. Så det... Kjenner du fortsatt på denne frykten? En generell frykt? Eller? Nei, denne frykten... du fortsatt pretensiøs? Nei, ja. Jeg var der så... Jeg var det så ekstremt lenge. Altså, fra jeg var bitteliten gutt, så har jeg alltid hatt den der frykten for å ikke passe inn, eller frykten for å feile, frykten for å ikke være god nok. Det har jeg alltid hatt, og jeg jobbet ekstremt hardt på ungdomsskolen, barneskolen, ungdomsskolen, på at alle skulle like meg hele tiden. Noe som jeg klarte da. Jeg ble stemt frem til klassens beste kamerat. Ja, gratulerer. Takk for det. Det var stort. Det var stort. Jeg fikk 200 kroner, en sjekk på 200 kroner. Dette var I 1991. I 2018 jeg gikk på den der kjempesmellen etter at jeg hatt tidenes opptur I 2017 med stor suksess og stått på januars scene og det avla ikke en jævla jobb I 2018. Da begynte jeg å stille spørsmål til hele bransjen og stille spørsmål til hva faen jeg... Stille spørsmål til bransjen, ikke om. Nei, men til og om. Du begynte å stille åpent brev til bransjen. Ja, jeg skrev på Facebook da også. Nei, da gjorde ikke det. Men, ja, men hvem som gjorde det? Fy faen, det har jeg ledd så mye av. Sorry, nå avbryter jeg det. Men åpent brev til Abid Raja, husker du det? Nei, hva faen var det? Dølleres I kjøren som har laget Kongens Neil og der. Åja, faen den her tre sider lang Facebook-unnelegg en sånn der Abid Raja, nå må du ranta så jævlig mye om det før men... Poppe, var det ikke? Var det ikke Poppe? Poppe, ja. Nei, det var ikke det, skjønner du jeg har fått så mye kjeft for det Poppe lagde Kongens Nei jeg blander disse middelmådige du skal få komme med den ranten ordentlig neste episode ja, den ranten ligger ute den skal... tøffet om episoden Efter om episoden. Nei, men da var jeg sånn, etter at jeg da tenkte sånn, I 2018, jeg følte at fuck den jævla bransjen her, det noe gidder jeg. Og da følte jeg, ikke at jeg møtte rock bottom, men da tok jeg et oppgjør med meg selv og tenkte, det så viktig? Det så jævla viktig? Nei, det ikke det. Da følte jeg meg fri på en annen måte. Da følte jeg meg sånn, herregud, så deilig. Ja, jeg har ingenting å bevise for noen. At jeg skuespiller. Og jeg har vært det I så mange år, men jeg trenger ikke lenger, og jeg ga litt faen, og bare tok et oppgjør og sa, nå jeg liksom, hvis ikke jeg gjør en eneste jævla skuespilljobb igjen nå, så det greit. Ja, for jeg ser jo at du har den sensitiviteten med deg. Den du ønsker at folk skal like deg, nettopp fordi du tar verden veldig sterkt inn. Det jo det som gjør deg til en veldig god skuespiller, at du greier å ta inn folk, og du greier å speile noe til verden, og til... Det en grunn til at alle damene ville ligge med deg, og ikke Kim Kolstad. Du, Kim Kolstad Kim, har ligget Kim. Rundt oss, det skal jeg love deg. Kim, jeg ringer deg I morgen, jeg skal snakke med deg. Engangsgrillen, hadde han ikke noen kampanje mot engangsgriller? Det kan godt hende. Jeg tror det. Han går I barbeint hele tiden, han går I barbeint fra 1. mai til 1. oktober. Greit, det var ikke meningen. Men nei, du la ut du åpent brev til bransjen? Eller? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg gjorde ikke det I det hele tatt, men jeg bare... Jeg kan jo, jeg jo sikkert høy på meg selv også, men jeg føler jo selv at når du står på januar scene og du får bli omtalt først I VG... Ja, nei, det jo fristen å trekke frem han Daniel Karlsson foran Hege Skøyen og Ingar Helge Gimle, som en av de som faktisk utmørsker mest på scenen. Så blir man jo alltid litt satt ut. Men herregud, avla ikke dette en jævla jobb? Og det kanskje det beste jeg har gjort? Nei, da det liksom bransjen sier at nei, nå skal ikke du tro at du noe her altså. For vi har nok av flinke folk altså. Så må du slappe litt. Etter at du hadde suksess på scenen, så tenkte du at nå var du endelig back in the game.
Du tenker i 2017? Ja. Ja, og det ble jo ikke det da, i og med at jeg ikke fikk en jævla jobb i 2018, bortsett fra at vi reiste med samme turné, eller samme forestilling i Finnmark, fra Kirkenes til, Tromsø, eller Trondheim i buss. Og det var fantastisk å se hele Finnmark fra bussen. Og da, men da var det var den jobben jeg hadde i en måned i 2018, det var det. Og så dro jeg, ja, og så videre, og så videre. Jeg var oppe i Molde i 2019, og så videre, og så kom covid-fuckings-19 og blablabla. Hva hadde vært din drømmeserie? Oj, drömmer alltså lage själv. Ja. Eller spela. Det är lov att ska få större att laga den. Så då. Actor director. Actor director, yes. Jag har väldigt gott. Jag har lyst att jag är uppvuxen i butik på gränsa. Min bästefar hade dagligvarubutik från 1940 och han har snackat många skröner runt gränsa, krigen 1945, norske, tyske, svenske soldater. Jag har lyst att laga liksom kanske lite snarare mycket det mycket juicy stuff over the border Norway Sweden runt den tiden ja, norsk svensk version av bron ja lite sån men jag måste putta det tillbaka I tid då så nu kan jag göra sån sitcom av Martin Michelet-boka om sån liten butik och jødene får lov att gömma sig medan de väntar på transporten ja ja det sån sitt med sån latterbox och penilmusik. Det är lite kedligt där, skönare. Ok, nej jag har inte så många goda idéer egentligen. Nej, jag syns det var kul då. Men jag är väldigt glad I Star Wars och sci-fi. Kasta han in I panik. Så alla norske dyktiga sci-fi-regissörer där ute. Vi ser lite regn en svarsk skuespelare till. Stå med lasersvärd I på Hardangervidda och slå mot troll. Ja. Men Stulla, du var ju Pelle, varför Hvorfor ble ikke du skuespiller? Har jeg ikke svart på det så jævlig mange ganger? Du har aldri svart på det, faktisk. Det var jo begynnet. Jeg synes det var mer gøy med hasj og kniv og gjeng. Og... Du kunne kombinert det. Det mange skuespiller som kombinerer det. Ja. Jeg var ikke så jævlig. Jeg hadde ikke så mye talent, egentlig. Jeg var I hvert fall etter jeg begynte å røyke mye, så ble jeg så jævlig... Jeg ble så... inadvent, eller jeg klarte ikke å slippe meg løs på scenen. Jeg gikk jo på Nissen, og vi hadde jo forestilling Molière, både Molière og Jukke I teaterform, liksom. SP hadde vel en, det var vel min største sånn... Molière, det en sporvogn til begjær? Nei, Molière det tuff og den innbild syk og sånn. Ja. det sånn... Det sånn kanon på Nissen, så sånn der snu bunken. Du setter opp Tartuff, og så... så det... Ja, antar det. Den innbild syke... Nei, hva det? Idemakeren spilte jeg, tror jeg. Men floppet du når du spilte her, eller? På Nissen, liksom? Ja. Jeg var ikke noe... Det var jævlig høyt nivå, da. Blant, altså, jeg gikk jo med Sofie Kappelen og... Ja, Edda Grotheim, ikke klassen min, fra Hotel Sasa. Hun var helt sinnssykt talent. Og et par av de andre... Ikke sant? På Nissen så var du enten med I revyen eller ikke, liksom. Mm. Og I hvert fall om du ikke stod på scenen, så var du... Jeg var ikke engang med som sånn, hva heter det, festarrangørgruppa eller sånn. Men følte du at det var så liksom, mye press på deg siden du var TV-stjerne? Det var mange år mellom Asyle og Nissen. Altså, det var, folk hadde glemt. Du sier jo nå at damer fortsatt vil ligge med deg. Dette 20 år siden. Det damer på Universal, det Promo Babes. Det en egen rase. Det jobben deres. Nei, det var jo for først bare en spøk. Jeg hadde jo mye mer håpet at folk ville at jeg ville fikk tilbud på podcasten. Har ikke du fått det? Nei, det masse damer. Basser I tilbud. Kommer på grunn av den elegante podcasten her. Jeg kommer jo ta oss opp nå, etter at jeg har vært her selvfølgelig. Jeg kommer virkelig. Ja, men jeg jo ikke selvfølgelig på noe Tinder eller Facebook, noen ting. Så det ikke noe... Nei, men nå snakker vi om Stulla for 20 år siden, fordi jeg har den teorien da, om at du som Daniel... Og så hadde denne frykten for å ikke prestere på det nivået du hadde gjort tidligere. Ja, men jeg presterte ikke på så veldig høyt nivå I asyl heller. Jeg ble jo dumpet etter sesong 2. For jeg... Det var fordi du var marxist, ikke fordi du ikke var skuespiller. Ja, det det jeg forteller meg selv. Men du var jo kjempepen, liksom. Ja, men jeg var bare... Hadde, jeg ikke for gutter, det du sier. Jeg hadde ikke noe... Jeg husker ikke engang, ja, altså, Anders... Jeg var ikke cut out for å være et skuespiller, altså. Vi startet jo egentlig den podcasten for å finne ut hvorfor du hadde blitt rusmisbruker. Som borgerlig har jo hatt skrevet roller for meg I fuckings titals korte og langfilmer nå, som alltid ender med å bli kuttet ut. Det fordi jeg dårlig skuespiller, liksom. Men har du vært med å spille I den siste filmen hans? Nei, det var jo en svær scene med Trym.
Ja, men det ble kuttet. Eskil Fukt klippet han ut som manuskonsulent. Nei, nå avslører jeg for mye, men det... Og den nye, ikke den neste spillefilmen hans, men den etter der igjen, hvis den blir noe av, det jo en sånn overvektig fyr som basert på meg. Så du som den... Og den hovedrollen i den filmen han lager nå, den kvinnelige hovedrollen, også basert delvis på meg, i hvert fall noen aspekter ved den. Men jeg får aldri spille, liksom. Så du som han kompisen til Oliver Stone, som var rollefiguren til Salvador? Neil Wood, eller han Wood, Ed, hva heter det? Snakker du om James Woods, eller ja. Kompisen som skulle spille James Woods? Nei, det var jo kompisen som var modell for han journalisten i Salvador. Så du er den store inspirasjonskilden til Kristoffer Borgli, men du får aldri muligheten til å spille deg selv? Nei, forløpig ikke. Det tøff skjebne. Men jeg hadde en bitte liten rolle, jeg var så ruset, jeg husker ingenting. Faen, har jeg fått betalt? Jeg var litt usikker her. Jeg var sånn Ulrik Rolfsen i en sånn her gangsterfilm, hvor jeg skulle spille sånn wannabe gangster som spiste kebab. Visst nok, så fikk jeg har aldri sett klippet eller noen ting, men visst nok, de som så en film på kinos, mente at det var en ganske bra, bitteliten sånn... Hvilken film var det? Beste scenen. Nei, hva heter disse filmene hans da? Isat? Haram og Halal og Bissat og Isat og en av de der. Ekstra mais. Så jeg hadde en bitteliten rolle der, og så... Men men altså, vet du hva? Disco, den filmen, som fikk sånn... Ja, men Josefine Pedersen, eller... Hun litt sånn artig... Jorunn Syversen, er det den heter? Der hadde jeg også en ganske stor rolle. Da skulle jeg spille ex-avhengig, sektmedlem-aktig, et eller annet sånt. Ja. Men det fikk jeg sparken på set, liksom, fordi jeg var for ruset. Det er ikke så lenge siden. Det er ikke så lenge siden. Det er par-tre år siden. Ja, par-tre år siden, da. Ja. Men jeg trodde det var ikke poenget at jeg skulle være rusa da. Nei, du skulle være ex-rusavhengig liksom. Du klarer faen ikke å stå engang. Hun synes det var veldig vondt da, å si det. For hun måtte liksom gjøre det, ta en avgjørelse. Sånn som jeg ser det tilbake nå, det var jeg som sagt ganske ute. Men hun måtte liksom ta bare en sånn, sikkert forhørt seg med noen produsenter og sånt. Det funker ikke liksom. Han er ikke, det går ikke an. Kjenner du deg igjen i dette, Daniel? Nei. Men jeg har jo, innerst inne så har jeg en liten skuespiller som jeg tror kunne, hvis jeg kunne spilt nesten meg selv, men ikke sant, jeg har så mange skuffelser, altså sånn igjen. Men når du ruser deg før du skal spille deg på disco, det er jo fordi du prøver å døve denne pretensiøse frykten din. Ja, det jeg kan innrømme det, jeg kan godt innrømme det. Jeg tror han var med som at det var en rutin å ruse seg, faktisk. Men for et sånt som de der hvite gutter som jeg hadde som elever når jeg forelest på Østerhalstad, og så snakket om at jeg skulle få spille med eller mindre meg selv, en sånn douchebag-media-fyr. Aldri hørt noe mer fra dem. Så det er bare folk vil ikke ha meg på set, tror jeg. Fordi jeg vil jo starte sånn mini-marxistisk opprør, uansett hvor jeg går. Det er jo... Han er umulig å jobbe med! Apropos det, jeg var jo Borgli, som er da... Det er kanskje ikke du vet om det er, men det er en regissør, bestekompis min da, som har lagd et par filmer nå. Jeg var jo på set, den første filmen som var egentlig norsk filmen, var jo i LA da. Og da var det en sånn helt umulig... Brett Gelman, han er ikke så kjent, men litt sånn... anerkjent komiker som spilte en skikkelig douchebag, og han var ganske vanskelig på sett også. Men han hadde en sånn greie, når jeg lurer på hva du tenker om det, for han var sånn, hver gang han kjente på det at alle rundt ham bare, fy faen ass, han er så umulig liksom, og primadonna liksom. Hver gang liksom hele settet ga den vibben da, som han sikkert merket, så dro han opp en historie om en annen skuespiller som han mente liksom, sånn, kom på autocue da, sånn der, vet du hvem som er skikkelig drittsekk? Og det Woody Harrelson, som jeg faktisk møtte på veien til setet, det så rart. På det der, hvis noen har vært i New York, på det der Jane's Hotel, sånn hipster-hotell med sånn gammel heis og sånn. Så jeg var i mellomlandet i New York på vei til setet, og da møtte jeg han i, han sto i røyka joint i lobbyen. Ga helt faen, for det gjør han visst. Og så drar jeg videre til setet, og så får jeg høre denne historien da. Og det er om Woody Harrelson, hvor drittsekk han var. Det er han alltid, som ifølge han Brett Gelman da, som sikkert skulle liksom dytte Dennis, nei ikke Dennis Hopper, han var enda verre igjen. Han truet jo
medskuespiller med gevær og sånn. Har du hørt om den? Han skulle lage, han var regissør og den prosjektet I Peru. Ok. Det må du lese, hvis du leser den der Raging Bulls, Mean Street, altså den boka om gullalderen. Helt sinnssyke de historiene om Dennis Hopper når han skulle lage en sånn episk film I Peru. Hvordan begynner det? Altså, det Klaus Kinski på steroid. Men uansett, Dennis Hopper var jeg... Woody Harrelson var sånn go-to, at hvor drittsekk han var da. Og det greia med han, ifølge Brett Kjellman, denne litt sånn hippe skuespilleren, var at Woody Harrelson jo veganer. Og at han alltid klikket på grunn av cateringen. At det ikke var liksom nok tilbud. Han så skreik om at han skulle ha pizza uten ditt og uten datt. Og liksom var totalt abusive da, og gjerne mot liksom lydassistenten og så det mye sånt. Så jeg tror kanskje folk tenker at jeg litt sånn, og derfor, det ikke talentet det står på, det liksom... Det en fin myte å bygge opp rundt. Det Så vanskelig å jobbe med. Ja. Vanskelig å jobbe med. Ja. Det kan være det. Vi innbiller oss at han så vanskelig å jobbe med, ja, at vi ikke vil gi han sjansen. Neida, jeg har jo ikke noen skuespillerambisjoner. Nei, litt. Aldri for sent. Det det. Hvilke råd vil du gi til unge folk som drømmer om å bli skuespiller? Ikke bli noe annet. Bli noe annet. Nei, det en klassisk klisjé å si at skuespillere ikke blir skuespiller. Nei, det bare å satse. Det bare å gjøre det. Gå på teater. Ikke gå på Vesterdals. Ja, der skuespillerne, altså teaterskolen, griner jo sine bittre tårer og at det alle... Alle ender jo opp, holdt jeg på å si. Det Vesterdals kidsa som får de feteste rollene nå, liksom. Er det det? Ja. Nei, det ikke helt sant, men det mye. I hvert fall I sånn komi-slash-satireverden og sånn, så det jo... Det begynte jo med Else Koss og Odda, den klassen der. Hele torsdag kveld fra Nydalen gikk jo den klassen. Ja, og da, etter det, så var det noen sånne høye herrer, Nikolai Løvenskjold og gutta som tenkte at ok, vi kan gjøre det til en kjendisfabrikk og tjene enda mer penger, så vi kan hvitevaske og kjøpe enda mer skog. Vi kan selge til Kina. Sånn det, sånn det. Skuespillernes feil. Ja, nei, herregud, skuespiller jo bare et, ja, jeg vet ikke. Men bli noe annet, hva det du... Altså, start butikk på grensen, selv ribbe, flesk, hetteres nummer 3 med rysla, og oppblåsbare tallerkener. Nei, jeg vet ikke, men... Nei, skuespiller, faen, vil du bli skuespiller, så bli gjerne skuespiller, men du får bare forvente at du kommer til å leve et miserabelt, jævla fattig liv. Og hvis du skal være skuespiller, må du ikke også... Hvis du ikke liksom ypperste kvalitet talentmessig, må du ikke også være egentlig influencer I tillegg? Må du ikke liksom... Er ikke halve jobben gjort på Instagram? Det det som så fucked up med alle denne bransjen, at du kan jo være så god du bare vil, men hvis ikke folk liker deg, eller hvis ikke folk gir deg jobb, eller hvis ikke du god nok på å skrive søknader, så kan du bare drite I å jobbe som skuespiller. Ja, det er det jeg mener med, det det zeitgeisten som jeg ikke liker da. Fordi hvis du, igjen denne boken Raging Bulls, Crouching Tigers, holdt jeg på å si, den episke boken som også ble til en dokumentar om gullalder I Hollywood, så det hadde, I hvert fall fremstille det sånn da. Mm. Da handlet det bare om å være flink. Mm. Altså, Dennis Hopper og disse gutta, de var jo fullstendig uspiselige mennesker, men de var genier, liksom. Ja. Anthony Hopkins var også en forfyllet drittsekk. Men de var jævla dyktige. Mm. Men nå det liksom, nå handler det om andre ting. Det handler om å være likt, og det handler om å være kul på Insta og det handler om å... Ja, det kan godt være. Jeg vet ikke. Nei, men altså, du har jo en stor... Det finnes en stjerne I Norge og det Bjørn Sundqvist, ikke sant? Og han kan jo selvfølgelig ha drukket sine x antall liter med øl og så videre og så videre, men han vel den eneste skuespilleren I Norge som kan være drita dagen før, eller du henter den, han forsover seg 7 timer og... Han slipper unna. Så kommer unna med. Ja, ja. Men det én skuespiller I hele Norge som eventuelt kan komme unna med det. Da passer det å avslutte med en skikkelig fet Bjørn Sundqvist-anekdote som jeg hørte på når jeg bare NRK. Den god. Den god, altså. Jeg skal ikke nevne navn, for jeg husker ikke, men det en dame som endte opp på Narspul med han selvfølgelig, drita full. Og så vokta hun dagen etter og husker sikkert ingenting, og så ser hun, oi, fuck, Bjørn Sundqvist her, liksom, han ligger på sofaen. Så reiste han seg opp. Du vet jo, alle vet jo hvordan han liksom, eller liksom, I rolle, liksom bare, han du skal også dø.
Og så gikk han. Det en andre historie da. Fytte gikk han. Men han slipper unna med det meste. Ja. Det bare han. Er det bare han? Det bare han som kommer unna og slipper unna med ting og tang, tror jeg. Ja, men hva med han andre som ligner, han som sånn drittsekk-versjonen? Drittsekk. Han som alltid spiller drittsekk. Floberg. Ja, ja, ja. Bjørn Floberg. Ja, han kanskje også. Kanskje Bjørn kommer også kanskje unna. Begge bjørnene. Bjørnene. Ja. De to jo stjerner. Ja, ja, definitivt. Tusen takk. Du en stjerne i våre øyne i hvert fall. Ikke legge på røret helt ennå. Nei, jeg skal holde samtalen gående. Nå har du jo såpass... Pep talk, pep walk, teaterkaroke. Vet du hva? Jeg skal faen meg være med på en sånn teaterkaroke. Ja, så skal vi legge det ut på skrøvelklassen. Ja, det må du... Skal jeg dra idemannen fra Tartuff? Ja, ja, do it. Idemakeren. Scenen er naken, og den er åpen, og er bare å ta på seg morgenkåpen og komme. Du gjør hva du vil. Takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme.